Når du føler deg dårlig, går du til lege. Der har du undersøkelse for å sjekke hva årsaken er til det. Etterpå begynner legen å hjelpe deg. Det som er kjempeviktig er din tillit. Fordi du er ikke legen, det er han. Veldig lignende situasjon skjer i dagens evangelium. La oss lytte til det. På den tiden drog Jesus igjen tilbake fra bygdene omkring Tyros, gjennom Sidon og over til Galileasjøen, og videre inn gjennom Dekapolis. Der kom de til ham med en mann som var døv og hadde det vondt for å tale, og ba ham legge hendene på ham. Jesus tok ham til side bort fra mengdene. Så stakk han fingrene i ørene hans og rørte ved tungen hans med spytt. Og med et blikk opp mot himmelen trakk han et dypt sukk og sa til ham, «Efata», det betyr «luk deg opp». Og straks ble hans øre åpnet og båndet om hans tunge løst, så han talte klart. Jesus forbød dem å si noe om det, men jo mer han formante dem, jo mer forkynte de det. Og alle undret seg over all måte og sa, «Han har gjort alle ting vel. De døve lar han få høre, og de stumme gir han talens bruk.» Det som er viktig er at flere mennesker ledet en døv og stum person til Jesus. Mest sannsynlig visste de at Jesus kunne hjelpe dem. Det er så godt å ha slike mennesker rundt seg, noen som kan lede meg til Jesus når jeg er i nød. Spesielt når jeg ikke kan gjøre det selv. Den syke fra dagens evangelium kunne ikke høre om Jesus og hans mirakler fordi han var døv. Derfor trengte han de andre. Hvor ofte leder jeg mine neste til Jesus? Jeg kan gjøre det på to forskjellige måter. For det første kan jeg lede dem til kirken. Jeg kan be om sikkesalving for dem. Jeg kan oppmuntre noen til å gå i kirken, spesielt dem som er langt borte fra Gud. For det andre kan jeg be for dem. Hvor ofte ber jeg for mine neste, spesielt for dem som trenger det mest? Hvor ofte sier jeg til Gud navnene deres? Jeg kan ikke glemme at det er veldig hjelpsomt
og at jeg er i stand til å gjøre det. Gjøre det alltid og overalt. Jeg kan også ta imot den hellige kommunion i deres intensjon. Men det som er litt overraskende i dagens evangelium, er at Jesus tok ham til side, bort fra mengden, og der helbredet ham. Men Jesus rørte ved ham. Kanskje fordi den døve trengte et tegn, en berøring for å vite at Jesus virkelig hadde helbredet ham. Jesus trengte ikke å gjøre det. Han er allmektig, og hans ord ville være nok. Kanskje ville Jesus gjennom berøring vise ham at han kommer direkte til hans sykdom, til hans behov. Jesus spør ham ikke hva han ønsker. Jesus vet alltid hva som trengs mest. Hvorfor får jeg ikke det som jeg ber om? Kanskje syns Jesus at jeg ikke trenger det. Men ja, det er vanskelig. Veldig. Men Jesus ber alltid om én ting. Om tillit.